Silje Pedersen og Katrine Myking. Katrine satte 1.42,81 og Silje 1.35,31. Og der går startet. Nå det er jevnt og jevnt. Men er det Katrine som klarer å lure seg litt før så kommer Silje på? Bremser seg fint inn der, men Siljeren er utidligere på gassen. Er vel gjerne av det. Så kommer Katrine fykeren oppover og skal ta den lange veien opp. Klarer du å snu Volvo nå da, Silje? Det er glatt opp i svingen der, og det sliter du litt med. Du får også helt parten med deg ut. Vi tar Silje opp i svingen der, og så er det Katrine. Har hun gjort seg ferdig med rallycross-trasen. Og vi får resten med mellomtid på Silje. 36,40 får jeg her. Det er en rå mellomtid, Silje. Det er en enorme mellomtid du har der. Silje stuper ned bakken nå. Har noe på gang nå, Silje? Katrine ser Silje framføre seg. Det er det. Nå er det akkurat startlandsgjøring mellom dere to. Klarer du å kjøre dette inn, Katrine? Så tror du er god, for Silje har litt mer fart inne nå. Nå stuper Silje opp i rallycross-pisen sin runde rundt. Hun er vel en av de som lukter på NRC-klassen til neste år. Hun må passe det lager seg, og Silje jobber seg gjennom chikane. Og Katrine kommer nesten ut i veien for Silje. Det ble glatt opp i svingen der. Vi skal ta sluttiden til Silje, og sluttiden til Silje den går inn og setter 37,01.